Bra skole et godt samarbeid med Arendal voksenopplæring og Arendal NAV. I dag så har vi en fin dag. Vi skal være med på et arrangement, Bondens Marked. Det første gang Bra skole med på en sånn dag. Vi har forberedt oss gjennom vinteren og våren. Vi har bygget opp en flott stand hvor vi skal selge bra produkter som har blitt utviklet av klassen. Så her kan man kjøpe bra chutney, bra sylta rødbeter, flatbrød og andre godsaker. Så vi har et godt team ute på torvet nå som gleder seg til å ta imot de kundene som kommer til oss i dag. Veldig godt. Veldig godt. De har laget flatbrød. Flatbrødet fikk vi hjelp av bondekvinnene som kom inn og underviste oss hvordan vi skulle gjøre det. Så vi får de beste menneskene med oss til å lage de beste produktene. Chutneyen vår i dag, den har vi fått lov å produsere i Grimstad, økologisk. Videre så det jo, som du ser, kjempedyktige på alle de måter og tingene de gjør. Så jeg veldig stolt av å få lov å være en av de som jobber sammen med dem. Jeg veldig glad, men lager jus og får chutney. Veldig god. Velkommen. Jeg liker å selge mat. Og så stå på kassa. Jeg veldig aktivt. Ja. Jeg har vært et del av dette fantastiske prosjektet med Bra skole. Og det som jeg vil si egentlig bare å se resultatet. Se på disse flotte damene.